Hydrauliske sementblanderen her, så kan du spare ryggen din for mange tunge tak med å ta kraften til maskinen til nytte. Da tar du bare rett og slett sand direkte ifra dungen og blander ifra førersetet. Denne rommer da 300 liter med ferdig masse. Og blandevalsene inni her, de er lagt av Hardox. Det er et kvalitetsstål som blir produsert i Sverige. Her bak har vi en hydraulisk åpning av tømmeluka, som går opp og igjen. Så er du i markedet etter en blandemaskin som sparer på dine egne fysiske krefter, så finner du den hos oss på v.no.